Skal vi si noe? Norge har troll! Finnes det faktisk troll? Du kan ikke bare, må ikke vi plante troll da jeg får ikke kanskje til på tiden. Nei, dere må slutte å fakke. Fy valla! Hvem er det? Ja, jeg vet da faen jeg. Kom igjen gutter! Ta med utstyret, nå går vi! Jeg har hørt det rykte om en bjørnejeger. Men pourtant il y a pas d'ours ici. Alle dag, dette snus? Hvor skal han hen? Jeg vet ikke. Hva faen er det? Hva faen i helvete? Bjørn, du kommer til ikke til islam, gjør du det? Det tar ikke på sånn jævlig samme musulman, det var han. Jeg tror han er borte. Hva kan jeg sove i? Hva faen er det for noe? Det er for hunke for noe! Hei gutter. Jeg skulle kalt dette deg. Mitt siste ønske er at Helge og Simon skal kjøsse. Hahahaha!